Jeg ser for meg noe... Hvordan ser det i butikken? Herregud. Du snakker med en gang. Selv om vi kaller på da. Det er å ha enda... Ja, så tar vi det sånn noenlunde der, ja. Så vi kapper den på 1,40, den. Ja, vi kan gjøre en sjans. Jeg skulle til å si, vi startet litt sånn talking på YouTube nå. Okay, this is the plan to make a crane to the van, so we can lift up things behind. So the thing is, this end should be just around here-ish, and the other will go just a meter out here. This one to have lift things up from behind, and then we can lower things on the boat that we will see in the future. Okay, vi kan gjøre en sjans. Okay, this is for now it's looking really cheap because it is cheap. Trying to save as much money as possible on material. Okay, we got this secure here. And now it's actually somewhat done actually. Now we're putting it on the roof, strapped down, and then we're going to function test afterwards. But we have to make sure one more screw. Yeah. Like I get it. Filmer du? Ja. Now this should be okay. Now, jeg tror faktisk det går. Okay, so we're making a hole so we can go easy on the trail hook and not... This pad right here will go like this on the trailer hitch and to support all the weight down. Yeah. Okay, so here we have the hole for the trailer hitch. Now it's making the the V to put between. Okay, this is the result so far. Actually went pretty well. It feels really stable. So this turned out alright enough, I guess. But a little play because we don't have the straps behind. We had strap, hva faen er dette? Strips? Nei, hva er det? Ratchet straps. Ratchet straps. Det må også kunne jo. Det bare går rett på booster. Jeg kan prøve uten også. Okay. Of the hourglass, so we have a bit more ground clearance. I think that's not so bad of a choice, no problem. It's done in not even 5 minutes. Amen. Nej! See. Move this back, lift this up with those bad boys, lower it down, and use those as ramps when we get to land. Boom. Jeg er jo ikke ekspert. Hvor henne? Bare stå litt bak her. Ta på vidvinkel igjen da. Sånn, og så bare vise meg hvordan vi gjør det her liksom. Da... Så jeg skal ikke gå en gang etter deg? Nei, bare hold den der. Oi, du filmer nå, ja. Ser du at du har gjort sånn? Så viser andre siden. Sånn. Jeg blir folk å lure. Jeg kan ikke bare lufte rett. Opp på sånn da. Har man der? Kanskje ikke da.
Ready for lifta. Skal du gjøre med, eller skal jeg ta? Må jeg... Det er litt skjevdrag nå. Det var greit skjevdrag. Ja, ser det solid ut, eller ser det solid ut? OK. Rolig nå. Litt til. Litt til. Litt til. Opp! Opp! Hvis ikke dette er noe av det kuleste jeg har sett. Jeg må bare si at du filmer. Ja, du filmer faktisk også. Nå handler det om å tenke litt på mest her. Ja. Bare gjør sånn, ta det. Ikke snu kamera, pappa. Ikke snu kamera. Kjære venner. Du kan bare ta sånn til meg da. Jeg tror jeg har noe på tid. OK, bare Da stopp. kjører jeg forsiktig frem. Bare ta en skrånd rundt her. Nei. Hva får vi på? Da gjør vi klar det der. Ja, ja, vi gjør klar det. Folk lov i morgen. Det rattet funker ikke. Hva mener du? Gikk det sånn som man hadde tenkt, Daniel? Enda bedre. Enda bedre. Hva sier du, pappa? Var det smi? Sving? Hvordan ser bretten ut? Så lenge hjulet ditt på, så skal det gå. Eller man bare...